Nå er det jo sånn at jeg skal da altså dele fra egen kunnskap til arbeid i fengsel. Og da er det jo liksom min kunnskap ut fra mitt ståsted, ut fra min forståelse og ut fra min historie jeg skal snakke, og så skiter jeg lang marsj i hva dere spesialister måtte sitte og tenke. For det må jeg bare gjøre. For at dere kan så fryktelig mye, og så kan dere litt for mye, for dere glemmer at mennesker er mennesker, og vi er i bevegelse, og det er mye som skjer i et døgn for noen og enhver. Jeg har jo da min historie, men det som jeg vil starte hele mitt foredrag med er et utsagn fra Tor Jonsson, som han skrev som 16-åring på 1930-tallet. Og der skriver han: «Vi må være vare, vi som jobber med sjelestrengene til hverandre.» Han skriver i et ildmenne. Det er jo det at noen tåler mye, mens andre tåler ikke fullt så mye. Og derfor så skal vi være forsiktige. Og jeg er veldig glad for det du sa med å ha en viss basiskunnskap når du skal møte mennesker med både rus og psykiske lidelser. Jeg har min historie som tidligere rusmisbruker, som barn av eller oppvekst med rus og psykisk syke. Og jeg kan dele noe ut fra det, men det vil ikke si at jeg har den samme opplevelsen av ting som en som tilsynelatende har den samme bakgrunn som meg. Jeg kommer til å vise en film etterpå, som jeg advarer da egentlig mot sterke scener. Han stakkars kontrollmannen her, han fikk litt sånn trøblete, så han gruer seg allerede til filmen, så da kan dere jo tenke dere at det er ikke småtteri jeg har tenkt å vise dere. Skal vi se? Ja, sånn så jeg ut da for 20 år siden. Sånn var mitt liv. Da hadde jeg ruset meg fra jeg var 10 år. Nå er ikke det bildet av meg, altså bare sånn det jeg har sagt, men sånn så det ut for meg. Og jeg har altså prøvd alt mulig for å bli rusfri. For å kunne få til et liv som jeg så andre mennesker hadde. Jeg klarte aldri det. Og som du sa i stad, så var det jo da meg det var feil på. Det var jo ikke omstendighetene, men det var meg det var feil på. Alle andre fikk det til, bare ikke meg. Og at ting hang sammen, det var jo ikke jeg klar over. Jeg var jo ikke klar over egentlig noen tingene, annet enn at jeg begynte å drikke og ruse meg når jeg var 10. Og før det så hadde jeg hatt store spiseforstyrrelser og selvskading. Jeg hadde også mitt første selvmordsforsøk når jeg var 6 år, så det viser jo litt at det har vært litt slitsomt i livet. I ettertid så har jeg jo forstått at ting henger sammen. Vi er sammensatte mennesker. Det er både kjemi og biologi og fysiologi og psykologi og alt mulig i en og samme person. Og at 2/3 av oss har som har et rusproblem, også har kanskje en eller annen psykisk lidelse. Mange av oss har også posttraumatisk stresslidelse. Det har jeg. Og det er mange situasjoner som jeg før knela av å stå i, som jeg kan ha utfordring med å stå i dag, men jeg får jo ikke de samme konsekvensene som tidligere. Om det heter mentalisering eller psykodynamisk kognitiv, eller altså hva slags terapiform er helt også uinteressant for meg. Det som var interessant for meg, det var at jeg skulle få hjelp til å kunne klare å mestre livet mitt. Som sagt så var jeg jo borti fryktelig mye rart. Alt fra
tungetaling til pusting tilbake igjen til tidligere liv, chakrabalansering, ja, det er vitaminterapier har jeg vært borti. Altså, jeg har vært borti det meste, tror jeg. I hvert fall fram til det som var gangbart til 1996. Gruppeterapi kan jeg komme tilbake til, men nå har dere jo fått en god innføring om hvem gruppeterapi kan passe for, og hvem det ikke kan passe for, hvem konfrontering kan passe for, og hvem konfrontering kanskje ikke skal være borte i det hele tatt. Med posttraumatisk stresslidelse så vet vi jo det, og det vet jo dere spesialister, at beinhard konfrontering for oss er dårlig match. Sånn og sånn der veksthuset med det, altså, jeg var inne der akkurat i overgangen fra at det skulle være behandling i en institusjon til å bli en sykehusavdeling. Og vet du hva, jeg ble så dårlig at jeg holdt på å daue. Og som Lars sier, jeg er jo aktiv. Og jeg er altså ikke godt oppdratt. Så jeg går ikke riktig kjøkkenveier eller noen verdens ting. Jeg går rett i toppen med en eneste gang hvis det er et eller annet. Så jeg gikk rett til Helsedirektoratet og til Helsetilsynet og klaga inn oppførselen som var mot pasienter på veksthuset. Og du vet jo hva som skjedde der i forhold til det. For da kom de jo og hadde fagdag for de ansatte for hvordan pasienter skulle behandles. Læringsterapier med oransje kjeledress og t-skjorte er ikke veien å gå med traumatiserte straffedømte som har paragraf 12-soning. Det kan passe for noen, det er ikke det jeg sier, men det passer ikke for alle, og det var ikke utredet om de hadde en psykisk plage på forhånd. Så derfor så gjorde jo jeg det, og det vet ikke hvordan det er der nå, men for at jeg var jo ikke en populær person da på Oslo Universitetssykehus avdeling rusbehandling en stund, og det er vel kanskje ikke enda. Men det kan altså jeg ikke ta hensyn til, for at jeg jobber ikke for leger og spesialister, jeg jobber for mine likepersoner. Jeg skal hjelpe folk som ber på sine knær om å få lov til å få et annet liv enn det rusmidler gir dem. Og så alt annet er helt uvesentlig for meg. Jeg vil vise dere, det var veldig fint med det du sa, at det var 54% som handlet om at endringen kom med meg. Og det gjorde den faktisk altså. For meg også. Nå hadde jo jeg stemplet meg selv både nord og ned. Jeg fikk jo jeg har jo masse diagnoser. Det var ikke noe som heter alektylemi når jeg ble nykter. Det var fremmedord, og det er vel kanskje for veldig mange i dag. Men jeg vet veldig godt hva det er, for jeg lider av det. Og da sitte i gruppeterapi og bli hengt ut for at ikke du kan definere følelsene dine, det var ikke noe sånn spesielt. Og så vet jeg i dag hva som var grunn. Og det å ha da terapeuter, og da selvfølgelig da tidligere rusmisbrukere også, som liksom da skulle vite hva de snakket om, som dreit meg ut i hele behandlingen. Men det gjorde ikke noe det. Jeg har jo mine metoder med å isolere meg, og det gjorde jeg jo. Og jeg er jo veldig glad i ting som kan gi meg kunnskap. Og jeg fikk da tilsendt av en venn en artikkel som Jørg Mørland hadde oversatt, som heter «Moderne biologiske forståelsemodeller for rusavhengighet». Den satt jeg og leste i behandling. Og her kan jeg ikke om dere ser dette her, men her er det altså streke under. Dette er gjort i 96, desember 96. Det er mitt liv det handler om. Og det var viktig for meg, for det var ingen som kunne svare meg på hva som var gærent med meg. Så leser jeg dette her, og du vet at jeg kom rett fra gata. Og alle disse her nevroner og messa, limbiske systemer og alt dette hadde ikke jeg noe peiling på. Det var ikke noe internett som jeg kunne bruke. Så jeg får tak i da en medisinsk ordbok, som jeg sitter da og leser og slår sammen. Og da finner jeg ut at det er faktisk avhengighetssyndromet. Det heter jo ikke det den gangen i 1996 da. Men det kom jo det etter hvert i Norge også i 2004.
Og da var det jo det at det var mange tingen som hang sammen, og at rus er lik rus er lik rus. Altså alt som kan gi meg en følelse av rus, måtte jeg holde meg unna. Nå var det jo sånn at i min verden så var jeg jo ikke egentlig rusavhengig. Og jeg var altså, selv om jeg drakk mellom 16 og 18 halvlitere når jeg liksom ikke festa, koblet på noen piller og noe hasj om kvelden, så var jo jeg hverken alkoholiker eller narkoman eller pillemisbruker. Alkoholikere, de drakk jo om morgenen, det gjorde jo ikke jeg. Nei, hva var det jeg gjorde? Jeg spiste piller for å slippe å spy når jeg begynte å drikke. Og hasj, det brukte jeg jo ikke annet enn når jeg hadde hvite dager. Og sånn at hasjmisbruket var jo heller ikke. Og narkoman var jeg heller ikke. For amfetamin brukte jeg bare når jeg skulle justere fylla mi. For jeg er blackout-drikker. Jeg drikker for blackouten. Men når du har lyst til å følge med litt på festen mer enn 3 kvarter, ikke sant, så måtte jeg jo justere den med amfetamin. Og fordi jeg har da et oversensitivt sentralnervesystem, skal komme tilbake igjen til det, så tålte jeg avtenninga på amfetaminen fryktelig dårlig. Og hva måtte jeg gjøre da? Jo, da måtte jeg røyke meg ned på hasj, ispedd av og til litt heroin. Men heroin er liksom litt sånn der, det er verstingen. Det er jo egentlig ikke det da, men på folkeforståelse så er jo det. Så jeg måtte røyke meg ned og spise meg ned på piller. Men rusavhengig, alkoholiker og narkoman var jeg altså ikke. Jeg hadde det bare litt vanskelig. Og så, etter hvert da, som jeg fikk litt sånn kunnskap om at det beste jeg kan gjøre er å ikke bruke noen verdens tingen, ikke ta inn noen tingen, uansett hvor kjipt jeg hadde det. For det gikk jo til helvete. Og jeg har jo som sagt da, jeg har ikke bare ett selvmordsforsøk, men jeg har flere. Og jeg har ikke fått lov til å snike den dødskøen altså. Og da tenkte jeg når jeg siste gang var på rusa at jeg må gi livet en sjanse, for jeg har ikke, jeg dabber jo faen ikke av dette her. Unnskyld norsken, jeg har advart dere. Men i hvert fall sånn at da ble det på en måte en bestemmelse. Men det er jo når rusmidlene blir satt bort at jobben begynner. Når jeg ruset meg så fungerte jeg veldig bra i min verden. Sånn trygdegreier. Altså, som sagt, jeg hadde mange diagnoser. I 96 fikk jeg også en tilleggsdiagnose som ble definert at den heter da behandlingsresistent. Og da skjønner du at jeg hadde jo prøvd en del. Og som behandlingsresistent og en uføretrygd du ikke har søkt om, så sier det seg jo selv hvor mye hjelp du har i vente. Det er ingenting det. Og det visste jeg. Jeg visste at jeg var tikka ut av systemet da. Jeg hadde en billighetserstatning for tapt barndom og skolegang. Og som sagt, jeg er veldig glad i å lære. Veldig glad i å lære. Og det er jo redningen min da. At jeg hadde en egeninteresse i mitt eget liv, og at jeg forsto at uansett hvordan vi snur og vender på det, så er det jeg som skal ta konsekvensene av det som skjer i mitt liv. Det å stole på leger som gjerne vil fjerne smerte og ubehag veldig fort, det var ingen lønnsom greie for meg. Fordi de pillene de ga meg, de kjørte meg bare tilbake igjen til misbruk. For jeg klarte ikke å fungere. Jeg tok ikke en pille jeg heller. Jeg fikk Atarax. Aldri vært allergisk, ja altså. Men jeg fikk Atarax, for bivirkningen er veldig bra for rusavhengig. Og der står det gjerne 1-2 tabletter etter behov. Og jeg leste da som rusavhengig 1-2 brett etter behov. Eller bokser etter behov. Det kom jo helt an på dagsformen.
Og det er klart at det er jo en rusavhengig hjerne som prøver å finne en løsning for sitt liv. Så det med krysstoleranse og sånn ble jeg veldig våken på. At selv om det var da en lege som skrev ut en resept, så skulle jeg ikke ta imot den. Da ville jeg heller gå inn, for jeg har jo vært ut og inn av sånn dissosiering, heter det vel, og litt sånn psykosevariant. Men ja, sånn var det. Så krysstoleransen, den har jeg da hatt med meg hele veien. Og jeg har da levd etter det at det er ikke trygt for meg å innta middel med ruspotensialet. Og siden det ikke er trygt for mitt liv, hva velger jeg da å gjøre? Jeg lar det være. Fordi jeg vet veldig godt hva jeg skal tilbake igjen til. Jeg har vært nykter nå i 20 år, så var jeg som sa, nå kan du vel ta deg et glass vin. Jeg kan ta sikkert flere glass vin, jeg. Ingenting som hindrer meg i det. Men det er bare at jeg ikke er sikker at jeg vet når den festen skal stoppe. Og derfor så lar jeg det være. Og jeg fungerer nok så greit uten noen midler, hverken på den ene eller den andre måten nå. Det var snakk om arv og miljø. Sånn er det jo. Og det sies jo da i enkelte områder at avhengighetsproblematikken er en familiesykdom. Det kan fort bli det i hvert fall. Hvis du har foreldre eller omsorgspersoner som selv sliter enten med rus og eller psykiske plager. Jeg har snakket litt med Lars om det å kanskje gå litt mer inn på og se på barn som vokser opp med traumatiserte foreldre. Og det er en grunn til at jeg gjør det. Det er fordi at jeg jobber i Oslo fengsel. Jeg har jobbet med de yngste innsatte der. De yngste innsatte der er gjerne barn av krigstraumatiserte foreldre som har kommet til landet her og som ikke har fått hjelp til integrering. Og som muslim, og som kanskje en tiåring må sitte da og være tolk for mora di hos gynekolog, det gjør litt inntrykk. Og samtidig da ikke ha noen å kunne snakke med noen om dette her og hvor traumatisert det er. Nå har ikke jeg krigsflyktning, men jeg har i hvert fall en god del ting som er nok så likt, og i min slekt så er vi da, det er vel 18. generasjon rusavhengig. Lillesøstra mi døde av rus. Den andre søstra mi har jo fått hjelp for sine tingen, som både det med å være pårørende for meg og andre. Så vi har slitet. Det var ingen som fortalte meg noen gang at når rusen er borte så begynner jobben, og det du må jobbe med da, det er de konsekvensene du har som en pårørende. Jeg har mine idoler. Jørg Mørland, han blir flau hver eneste gang han ser meg, for da skriker jeg, å du er mitt idol, så hele salen hører det. Og så har jeg et idol til. Jeg har flere, altså, men jeg skal ta fram de som har betydd mye for meg, og som er den kunnskapen jeg gir videre. For det er jo det som er spørsmålet her nå. Det er at jeg skal vise dere hvilken kunnskap jeg har om meg, og en kunnskap jeg gir videre til de som kommer i min omgang, eller kommer til meg, og som trenger hjelp da. Jeg fikk tak i da en studie som mitt andre idol har gjort, og det er Egil Nordli ved Borgestadklinikken, som gjorde da alkoholmisbruk. Hvilke konsekvenser har det for familien? Der står det både hvordan det er å vokse opp i et hjem som er preget av slitasje, og det står noe om den mest vanlige oppførselen, atferden, der hos barn som vokser opp under sånne forhold. Det står også noe om psykosomatiske plager som pårørende gjerne får, og som også via de utvikler egen avhengighet til piller. Så dette her da drev jeg med i 2000, og der gjorde jeg akkurat det samme. Der satt jeg og gula ut og fant ut mer, for at jeg kjente igjen symptomene,
Og så kunne jeg gå og forske videre på det her. For igjen, det var mitt liv det handlet om. Og jeg hadde ingen lege som kunne hjelpe meg. Da kan du sette på filmen du har sett fram til. I know it may not seem like a big deal to have unprotected sex while you're high, you know, but you know, I'm a pediatrician and I take care of babies born addicted to heroin, cocaine, whatever their moms are doing, and what we're about to show you is not pretty. Yeah. Should we watch this here? So what sort of drugs are you seeing babies on here? Cocaine to heroin to methadone. There isn't a baby here that has one drug in their system. They have 3, 4, 5, 6, 7 different drugs in their system. So what are some of the typical withdrawal symptoms you tend to see a lot in these babies? We see a lot of tremors, so their body's shaking. They do a lot of hand wringing and grabbing at their faces, crying and irritable, a real high-pitched cry. How did you first get into drugs? When I was 9 years old, my dad and I got me hooked on heroin. Once we got together, we just kind of went hardcore into everything that we could get our hands on. You guys feel much guilt? I'm ashamed of it all. Like, it hurt really bad. And we both shed a lot of tears over this. Ashley, right now, Brittany is in our studio. She's addicted to meth, marijuana, and alcohol, and she's had 2 miscarriages so far. What would you say to somebody like that? If you know that you're pregnant and you're messing around and doing drugs and thinking it's going to be okay, it's not. So this is little Maxine. She just got here. Mom was using methamphetamine. Apparently, Mom didn't know she was pregnant, so she didn't have any prenatal care. As you can see, this baby has no subcutaneous fat. She was basically starved in the womb. This is Susie. She's been here 3 weeks, and unfortunately, she has not had any visitors. So nobody's come and see her for 3 weeks? How somebody can have another life inside them and just not care to do what they need to do to just get off the drug just long enough for the baby's sake. I remember being such a proud papa, and now that little girl's driving a car around. I don't get to see her much anymore. I bet your mama's missing you too, deep down. I bet she is. Ja, sånn er starten for mange, og sånn har også starten min vært. Og da er det jo klart at jeg brenner jo litt for at de som er gravide og skal få barn, skal få en fair sjanse til å være de foreldrene de innerst inne ønsker å være. Den mora som ikke hadde sett det nyfødte barnet sitt på 3 uker er jo ikke full av faen. I min verden så er det et menneske som ikke har fått den hjelpen hun trenger. Jeg har mange diskusjoner på om avhengigheten er en sykdom eller ei. Ja, kall det hva pokkeren du vil for meg. Men det her var vel ikke friskt. Det å ikke se barnet sitt på 3 uker. Det å ikke kunne ha den omsorgen for barnet ditt du innerst inne ønsker å ha. Jeg jobber med mannlige innsatte. Vi er veldig opptatt av mødre som ikke får lov til å møte barna sine, eller ikke har hatt kontakt med barna sine fordi de har vært rusa. Jeg skal love dere en ting. Det er fryktelig mange menn som sitter i Oslo fengsel og andre fengsel som har den samme lengselen etter å få lov til å være de foreldrene de ønsker å være. De har kanskje hatt den type start i livet selv. De har vært igjennom fryktelig mye. De har vært uttenkt som problembarn fra de var født. Alt mulig. ADHD og Gud vet hva de ikke prøver å få av diagnoser, bare for å få en forklaring på hvorfor de har vært et problembarn fra de var små. Det er ikke et eneste sted har de fått spørsmål i. Er det andre i din familie som ruser seg? Ja, mora mi var på heroin. Mora mi var på amfetamin. Mora mi var pillemisbruker. Mora mi var alkoholiker.
hører jeg ofte. Tar dere med dere dette her når dere jobber med mennesker som meg? Jeg regner med at du gjør det, for du viser jo at du gjør det. Og jeg vet at Espen gjør det også, men det er jo et spørsmål jeg gjerne vil ha svar på. For det har jo aldri vært touchet. Miljø, nå er det det at det veldig mye av hjernen retter seg opp, den vokser og utvikler seg helt til vi er 25 år, sånn at mye av disse her skadene, i hvert fall på opiater og den type ting, viser seg å rette seg opp. Alkoholabstinenser er det verste. Og derfor så synes jeg også det er veldig trist at det er narkotika som får så veldig mye oppmerksomhet. Vi har flere alkoholrelaterte dødsfall i året enn hva vi har av narkotikadødsfall. Hvorfor i hule heite så skal vi bruke så mye mer tid på det enn på alkohol? Og jeg snakker ikke om folk som kan drikke. Jeg har venner som drikker vin og sånne type ting, men de tar jo et glass, de kjøper jo ikke en hel pall for å ta seg en fest. Og så vet de jo at i morgen skal jeg på jobb, så da må jeg stoppe klokka 10. Ikke sant? Det er jo ikke dem jeg snakker om. Jeg snakker om de som har problemer. Jeg blåser i de andre, jeg. Men så er det veldig mye av det at barn som fødes med abstinens, eller fødes inn i hjem, da, preget av alkohol- og rusmisbruk, der er det jo miljøet de vokser opp i, som kan være problematisk. Kan vi si med mennesker da, som får speilnevroner og andre nevroner slukka på grunn av medisinering. Vi vet, eller det vet jo dere mye mer enn meg, dere spesialister. Hva gjør det med mennesker som ikke får den tilknytningsmuligheten som kreves våkne speilnevroner blant annet? Nå høres jo jeg ut som at jeg er noen spesialist. Jeg er ikke det, men jeg har lest nok til å kunne forstå meg. Jeg har lest nok til å forstå hvorfor jeg har tilknytningsproblemer og relasjonsproblematikk. Jeg er ikke vant til å være i nærheten av mennesker og ha dype relasjoner. Derfor funker jeg veldig bra med mannen min. Han har posttraumatisk stresslidelse av andre årsaker enn jeg har. Men vi har en veldig stor forståelse for hverandre, og vi har en uttalt greie på å ikke gå for nært nå. Og så går det bra. Vi vet hvem som fødes med sårbarheten som du snakket om. Men hvorfor går vi ikke inn tidligere da? Hvorfor må vi vente til de kommer på barnehaven, hvor de skal liksom synliggjøre idiotien maks, og få stempel fra før du begynte på skolen? Jeg begynte på St. Sunniva barnehave. Det gikk jo til helvete det, og forsvant ut av skolen i 5. klasse. Det er derfor jeg fikk billighetserstatning. Så det med miljø betyr mye. Og når du fødes med abstinenser, så tåler du heller ikke for mye nærhet. Og i mitt tilfelle så var det jo da et oversensitivt sentralnervesystem, så jeg tålte ikke avtenninga så veldig godt. Derfor når du satt og tegnet, så var den lyden akkurat nok til at jeg måtte si du må stoppe med det der. Så gæren kan det være, nå er jeg jetlegget også, sånn at jeg er jo ekstra sårbar. Men nå må jeg si fra at det kan du være så snill å slutte. Og det gjorde jo hun med en gang, men andre ville sagt pass dine egne saker, ikke sant? Det her er da konsekvensen når du vokser opp. Det er at du har en mur rundt deg, og innenfor den slipper du ingen. Med den type mur så blir du også veldig sårbar for folk som utnytter deg fra du er veldig liten. Og vi blir sårbare da for seksuelle overgrep. Det hjelper jo ikke på. Når du allerede da er født inn med noe greier. Og hva er de mest vanlige reaksjonene da på en retraumatisering? Hvem er det som forteller deg om det? Ingen. Derfor så er det jo noe med at jeg har funnet da symptomene på det. Og så gir jeg det til dem som jeg kan få en liten mistanke om, har en ubearbeidet traume. Og det er helt, vi skal ikke normalisere
sykdom. Det skal vi ikke gjøre. Men vi kan i hvert fall si noe om at det her er de mest vanlige symptomene ved avhold av rusmidler. Og så kan den plukke ut av det. Det med angst og depresjoner og sånne type ting, det gjør jo noe med deg det også. Nå er det jo vanlig å ha ulik form for angst. Altså, når dere skal opp til doktoreksamene deres, så skal jeg regne med at dere hadde vel litt angst. Dere sleit vel litt på natta, hvis dere ikke gjorde sånn som en organisk forening nå driver med, da, og så peser på med litt amfetamin, så dere får litt gode resultater. Men det var litt moro det du sa i forhold til 67, og jeg er jo fra indre Oslo bykjerne. Jeg har gått på Møllergata skole, jeg har gått på Hammersborg fritidsklubb, og hadde Slottsparken som lekegrind, Karl Johan, altså Egertorvet og Slottsparken. Og der traff vi jo mange av de intellektuelle de ikke gikk så bra med, de klubbsju-folka som hadde røyka litt mer enn Teddy. Og du vet at dem hadde jo ikke noen sånne spesielle sånne grenser på at du gir liksom ikke en 13-åring en joint. Men vi fikk det, vi altså. Så det med å kunne gi fra seg kunnskap, så har det i hvert fall vært sånn for meg. Det er jo det at jeg har gått igjennom min egen historie. Fordi jeg må bruke se det positive i alt da. Jeg orker jo ikke å ha for mye folk rundt meg. Jeg er ute på jobb, og der er jeg jo aktiv, Lars. Det er jeg helt enig. Der er jeg veldig aktiv, men så er det slutt. Så sitte oppe i Finnskogen 1,2 mil borte fra folk, det er det som passer meg midt i blinken. Eller sitte hjemme alene og så filosofere. Jeg hadde jo selvfølgelig fryktelig mye problemer, for jeg har jo både det med at jeg har, av den bakgrunnen jeg har, jeg er jo en av Oslos registrerte første gatebarn, så jeg bodde jo på uteseksjonen når det var plass til meg der. Jeg er også barneprostituert. Jeg slutta med prostitusjon i tilfelle det er noen som tror at jeg er tilgjengelig nå, så slutta jeg med det når jeg var 14 år. Og det er da 31 år siden jeg er 55 snart da. Sånn at det er en stund siden den karrieren ble lagt på hylla, for å si det på den. Men så syke er folk altså, som hører at jeg har vært barneprostituert, så tror de at jeg driver med det enda. Lurer på om jeg er tilgjengelig. Altså da snakker de om personlighetsforstyrrelse, men det er noe mer gærent altså. Men fordi jeg da ikke fikk noe hjelp noe sted, så fikk jeg jo litt utfordringer i 2000. Da hadde jeg det veldig vanskelig. Jeg hadde klart meg veldig bra, for jeg var i utdanning. Jeg har jo da klassisk akupunktur, så jeg har østlig medisin. Gudskjelov at jeg fikk den før den vestlige, for jeg måtte jo ha den vestlige medisinen, også medisin grunnfag, for å få godkjent akupunkturutdanningen min. Og så fikk jeg atferd og atferdsforstyrrelse fordypning i det i Sverige og i USA. Og så har jeg da kriminalitet som livsstil. Hva kan det komme av? Kriminalitet som livsstil. Og så nå holder jeg på med sjelesorg. Og for et våkent hode så skjønner du jo hvorfor den utdanningsrekka ser sånn ut. Når du ikke får hjelp noe sted, så må du jo finne din egen hjelp. Kunnskap er jo en av dem, har jeg finnet ut. Men for meg så har jo jeg gått på Sankt Sunniva, og jeg følte at nonnene passet på meg en gang, og det har jeg aldri glemt, og fikk problemer og tok kontakt med Sankt Sunniva, og fikk deretter kontakt igjen med nonnene Sankt Josef-søsterne, som driver med retreat. Det var på Nesøya da, Grefsen nå. Og jeg fikk da samtale med en pater, som hjalp meg i veldig mye. Jeg er ikke noe hardt rammet religiøs, for at jeg har fått religion litt på tvers andre steder, men han valgte å hjelpe meg og snakke med meg. Og derfor så er jo det med sorgbearbeidelse veldig viktig, og det er noe jeg fronter.
Det som jeg pleier å si, det er at det å få kunnskap om din egen historie, sette det inn i sammenheng, og så kan du ta det derfra. Jeg har utviklet da et lærings- og mestringskurs som heter Antakurset, som da alt dette her ligger inne, og så har vi da et sånn at du skal ikke bli frisk her, men du må få hjelp et annet sted. Nå er vi så heldige at vi går inn i et samarbeid med Diakonhjemmet, omsorg, sånn at nå, vi har jo prøvd, for vi vet at gruppe og sånn, det er ikke bra alene, det må være noe mer, og så må det være noe mer enn likemann. Og så må du klare å være en tusen kunstner, med både følelser og tanker og alt dette her, fordi det går fort i svinga. Jeg begynte å jobbe i Oslo fengsel i 2001, mars 2001. Der ga jeg akupunktur til innsatte, samtidig som jeg delte min historie med dem om veien videre, holdt jeg på å si. Jeg hadde ikke tenkt å jobbe med rus, men i praksistiden min med akupunktur, så fikk jeg bare pårørende som hadde psykosomatiske plager, som aldri hadde finnet hjelp, for det finnes jo, ses jo ikke på CT-er eller MT-er, eller hva det nå heter, alle disse testene. Og så tenkte jeg sånn, er det veldig, for jeg tok jo et akupunkturutdanning i forhold til abstinenser og angst og sånn i 1999, sammen med en fra Solia-kollektivet Reidun. Og så der, hvis jeg gir familien der da, de rusavhengige, den familien akupunktur, så får i hvert fall barna i den familien det bra. Så naivt gikk det an altså å bli. Det var meg. Og så begynte jeg da i fengselet, og så jeg hva den hjelpa bidro med der inne. Og så i 2002, 18. desember 2002, så ble retretten etablert, da fikk jeg tak i penger, sånn at jeg fikk registrert det. I dag er det da to sentre, et i Oslo, et i Årnes. Vi er inne på 6 fengsler. Det begynte med 1 time i uka i Oslo fengsel. 6 fengsler. Vi har lærings- og mestringskurs, vi kaller det for motivasjonskurs, for å linke dem over i spesialisthelsetjenesten og inn på institusjonene. I 2 fengsler, i Halden fengsel og Oslo fengsel, er vi 4 dager i uka. Vi er på kvinnefengsler Ravneberget. Bredtvet har spurt om vi ikke kan komme nå, for nå ser vi jo, og så er jo da Bastøy og Trøgstad og Eisberg kommer nå, Ullersmo, ja. Så det vi får, vi har gjort mye. Vi er 14 tidligere rusmisbrukere som jobber og er ansatt i retretten med forskjellig prosentstilling. Og vi er likepersonsarbeidere. Vi har noe basiskunnskap, ikke som vi bruker for å gå inn som terapeuter, men for å klare å forstå og prøve å motivere folk der de kan få best mulig hjelp. Formålet til retretten er hjelp til videre hjelp. Det er ikke hjelp til selvhjelp. Det er mye selvhjelp i det også, men det er primært at de skal få den hjelpen de har behov for ut fra sin forhistorie. Og så har jeg rappet fra Jørgen Brandnes. Det snakket han om 14. desember 2016, så han kan sine saker. Og det kan dere andre, og dere må bare sette det inn i system, altså inn i menneskelivet i hverdagen. Og så ser dere at det er mennesker som ønsker å mestre sin egen hverdag, og kunne klare å fungere. Vet du, jeg misunte en som sto og ventet på at frisørdama skulle åpne. Og så frisørdama var for sen. Og så tenkte jeg at jeg tenkte å kunne klare det å stå opp så tidlig om morgenen for å gå til frisørdama, og vente at hun skulle... Så gærent. Altså, dette her var en drøm for meg i 1996. I dag så sto jeg opp 5:30 for å være møte en bruker av retretten klokka 8 på Oslo S. Nei, på Oslo, på togstasjon. Så det går an. Det går an. Så der, Brandnes. Der har du deg selv. Så det er intet nytt under solen, og det har jo i hvert fall du bevist i dag da, med så... Det var veldig moro å høre det der i utseksjonen, jeg fikk sånn der flashback på det da. Ja, det var meg. Jeg må reklamere for denne her, den kan laste.
lastes ned gratis på iBook og for $2 på Amazon. Det er da boka som jeg har laget, som forteller litt om hvordan retretten jobber, og det er fagfolk og brukere og alt mulig. Den heter Retretten, rusomsorg i praksis. Lykke til!